Dette er Arbeidsnytt. Velkommen til Arbeidsnytt. Vi er i gang med webcast igjen. Nå er det august 2018, men vi skal snakke om et ganske evig tema, nemlig ansiennitet. Og vi har med oss, som vanlig, Simen Lium, som er advokat og partner i Wikborg Rein, et stort advokatfirma i Oslo. Mm. Du, hva er ansiennitet? Ansiennitet, enkelt fortalt, betyr ansettelsestid i en virksomhet. Det er den tiden du har jobbet i en virksomhet. Det vi skal snakke om i dag, Elin, det knytter seg til ansiennitet ved nedbemanning. Og der har det en ganske viktig, stor og debattert plass i nedbemanningsdiskusjonen. Sånn at i den relasjonen så snakker du gjerne om ansiennitet som utvelgelseskriterium. Den som begynte sist må først ut, hvis man planker ansienniteten. Last in, first out. Det spør alltid amerikanerne om når amerikanske eiere skal gjennomføre nedbemanning i Norge. For det har de blitt fortalt at det er det som råder i Norge. Det er noe annet enn det jeg sier til studentene mine. Jeg sier at det er tre forhold man som arbeidsgiver må ta hensyn til. Det er ansiennitet, og så er det kompetanse, og så er det spesielle sosiale hensyn. Men er det liksom, skal man la hver veie 33%? Hva er forholdet mellom disse? Jeg gir i hvert fall deg rett i at det er flere utvelgelseskriterier enn ansiennitet som er og eller kan være relevante ved nedbemanning. Så kommer det litt an på, da, sånn som det ofte gjør, hvordan disse skal vektes mot hverandre. Og betydningen av ansiennitet, hvis vi holder oss til det som utvelgelseskriterium, avhenger særlig av om du er innenfor eller utenfor tariffområdet. Altså om virksomheten er bundet eller ikke av en tariffavtale. For hvis den er det, så står det i mange, men ikke alle, hovedavtaler at ansienniteten skal være et utvelgelseskriterium. Hvilken vekt det skal ha, derom strides de lærde. Ja, og de strides særlig nå, for nå er vi i august 2018, og det har vært en del store rettssaker, eller pågår fortsatt. Ja, jeg ser til og med noen i offentligheten har kalt det slaget om ansiennitet. Clash of the Titans. Ja. Og The Titans i dette eksempelet er LO og NHO, de store organisasjonene i arbeidslivet. Og det er jo klart det er en evig klassiker de strides om. Arbeidstakersiden særlig er jo en forkjemper for ansiennitet. Man mener at det er et rettferdig kriterium. Man mener at det har lang tradisjon, så man bør ikke gå inn og endre det. Det er en grunnoppfatning blant folk flest. Og ikke minst så er det jo enkelt. Det er jo bare å finne frem ansettelseslisten, ja. Så har man på en måte svaret. Arbeidsgiversiden på den andre siden, de vil jo gjerne ha større fleksibilitet i dette. De vil, og det påberoper man seg jo gjerne, at i et moderne arbeidsliv så er det jo ekstremt viktig å kunne vektlegge kompetanse og personlig egnethet for de jobbene man skal ha for å sikre grunnlaget fremover i tid. Så hvis det er en som har lang ansiennitet, men som ikke gjør jobben noe særlig bra, så ønsker arbeidsgiver å kanskje få ut vedkommende til tross for den lange ansienniteten. Og da må de dokumentere kompetanse, forskjeller. Det er helt korrekt. Hvis man er innenfor hovedavtalen, la oss si det, og veldig mange bedrifter er jo det, hovedavtalen mellom LO og NHO, den som mange kaller arbeidslivets grunnlov. Ja. Det er de som har tariffavtale, en LO-tariffavtale. Ja, ja. Og der står det i paragraf 8.2 at ansiennitet kan fravikes ved saklig grunn. Nettopp. Og kompetanse kan være saklig grunn. Ja, det kan det. Tidligere så sto det i hovedavtalen at under ellers like vilkår, så skal man følge ansienniteten. LO hevder jo nå at den nyansen som man fikk inn for 20 år siden, eller 25... 94 var det vel? 94? Ja.
at den har en betydning, og at ansiennitetskriteriet ble styrket i 94 da. NHO visste ikke hva de gjorde i 1994 antagelig. De undertegnet på noe de ikke burde undertegnet på. Ja, igjen da, derom strides de lærde, og ja. Det er jo litt denne kampen man får på spissen nå. Mm. Det som i hvert fall er sikkert, er at partene i arbeidslivet sånn sett er uenige om hvilken vekt ansiennitet skal ha i denne miksen, som man kan kanskje kalle det, av utvelgelseskriterier. Ved en nedbemanning, hvor man gjør et utvalg mellom flere medarbeidere, så må man fastsette, og det må arbeidsgiver gjøre, saklige kriterier. Mm. Saklige kriterier kan være alle de du nevnte. Kompetanse, ansiennitet, sosiale forhold. Mm. Det kan ikke være slik som hudfarge, kjønn og så videre. Det vil være usaklige utvelgelseskriterier, men de saklige. Og så må du prøve å fastlegge hvordan de skal vektes. Og da er jo spørsmålet, hvor sterke bånd har en tariffbundet bedrift på å angi vektingen i den miksen? Hvor sterk plass skal ansienniteten ha? Er det noe som skal være førende i utgangspunktet, så kan det bare helt unntaksvis gjøre noe unntak? Eller er det bare, slik som arbeidsgiversiden mener, et av flere kriterier som går inn i en saklighetsvurdering? Dette er ganske komplisert, og så blir det jo ikke mindre komplisert av at det også man må se hvor skal ansienniteten gjelde. Mm. Det er det som heter utvelgelseskrets. Ja. Kan du forklare det? Ja, det kan jeg. Vi har noen år bak oss. Ser ut som vi ser enden på det nå, men vi har noen år bak oss hvor vi arbeidsrettsjurister har jobbet veldig mye med nedbemanning grunnet de økonomiske tidene i Norge. Mange er enige om at det har vært tungt, men den heldige effekten av det for oss som holder på med dette faget er at vi har fått mange rettsavgjørelser, mange prinsipielle avklaringer om en del spørsmål knyttet til nedbemanning. En av de tingene som har vært mye oppe, har vært dette med utvelgelseskrets. Start med utgangspunktet. Når du skal foreta en nedbemanning, så er du som arbeidsgiver bundet til å se på alle i hele virksomheten, det vil si selskapet, den juridiske enheten. Selv om du har virksomhet mange steder i landet, selv om det er delt på ulike avdelinger, så er det hele virksomheten som må ses under ett. Slik at alle som er kompetente for en stilling, skal vurderes opp mot den stillingen, så frem til jobber i selskapet. Og det betyr at hvis en vaktmester i avdelingen i Arendal har 20 års ansiennitet, så kan han egentlig dytte ut en vaktmester i Tromsø i samme selskap med 2 års ansiennitet. Det vil det i prinsippet kunne gjøre, forutsatt at arendalitten er villig til å flytte på seg. Ja. Mm. Så er jo mange enige om at det kan få noen uheldige virkninger. Det er en rimelig tanke, mener mange, at overtalligheten bør tas ut der den har oppstått for å skape mindre støy i virksomheten. Sånn at er det Tromsø som går dårlig i ditt eksempel, vel så har det ofte mye for seg å ta ut overtalligheten der og ikke trekke inn Arendal som det kanskje går bra i isolert sett. Derfor så har domstolene oppstilt en regel om at man kan snevre inn utvelgelseskretsen fra utgangspunktet om hele virksomheten, der det foreligger saklig grunnlag for det. Saklig grunnlag, det kjenner vi igjen fra flere steder i arbeidsretten. Det er en sammensatt helhetsvurdering, hvor det kan være mange momenter som spiller inn. Men du må kunne påvise gode grunner for at du vil gjøre det sånn. Og vi har en del eksempler i rettspraksis på at man har kunnet snevre inn kretsen til én butikk i en kjede. En sportsbutikk i Gressvik-kjeden, og der jobbet det faktisk bare én, så han var utvelgelseskrets alene, så man kan jo tenke seg hvordan det gikk fram. Han måtte slutte. Mm. Så det er en dom. Jeg førte selv en sak hvor det var et hotellselskap som drev en 15-16 hoteller i Norge, og hvor arbeidsgiver vant frem med at man kunne se på hvert hotell for seg. Posten har vunnet frem med at man kan se på 2 og 2 distribusjonsenheter ved en omorganisering, og så videre. Men man kan gå for langt i å snevre inn utvelgelseskretsen, og man skal kanskje spesielt være varsom når man er liksom nede på avdelingsnivå. Hvis du går inn i hotelleksempelet, og så adskiller du ulike avdelinger, du adskiller konferanse, kafé, resepsjon, da har du kanskje gått for langt i å snevre inn utvelgelseskretsen, og da kan det føre til at oppsigelsene dine blir usaklige. Ja, og det kan jo være veldig dyrt, for da kan vi jo minne om at saksøker folk arbeidsgiver for
usaklig oppsigelse, så har de rett til å bli stående stilling. Mm. Og man kan også da, arbeidsgiver risikerer at de faktisk da vinner saken og beholder jobben. Ja. Jeg tenker på fjellrettreglene når vi snakker om dette, for nedmåning er vanskelig. Mm. Gå aldri alene som arbeidsgiver. Mm. Kontakt en erfaren arbeidsrettsadvokat. Nå høres det ut som jeg reklamerer for deg, jeg beklager det. Men hva er det? Er arbeidsgivere flinke til å be om hjelp i sånne saker? Ja, jeg tror det. Og så er det mange arbeidsgivere som har et godt apparat. Seriøse arbeidsgivere har både et godt apparat for å håndtere dette, så man går ikke alene internt. Mm. Og så har man en god innstilling som gjør at man behandler sine medarbeidere på en respektfull måte. Det er lurt, rett og slett, fordi at man gjør jo dette av hensyn både til de som må ut, men også av hensyn til de som blir igjen, og som vil tenke vel om sin arbeidsgiver. Men det er blitt såpass detaljert dette minefeltet, at noen ganger så kan det være lurt å foreta noen avklaringer med advokater eller andre fagpersoner. Slik at, ja, når jeg ser tilbake på disse årene hvor det har vært mye nedbemanning, så føler jeg at jeg har gjort en meningsfylt jobb, og det tror jeg at vi kommer til å fortsette med å gjøre. Ja, og jeg synes særlig det poenget ditt med at her har vi også hensynet til de som blir igjen, og som skal oppleve arbeidsgiver som en rettferdig og ordentlig sjef, det er et viktig hensyn. Enormt viktig. Og da sier vi takk for oss nå, denne gangen i Arbeidsnytt. Du finner flere webkaster som dette på YouTube hvis du går inn og søker på Arbeidsnytt. Dette er en sending fra Arbeidsnytt.